Sorte hull er en av de merkeligste fenomenene man finner i universet, og det er mange teorier rundt sorte hull. Først litt om fødsel. Det som skjer er at stjerner atomfusjonerer hydrogenatomer til helium, som man kan se i punkt 3. Dette frigjør enormt store mengder energi. Denne energien som kommer i form av stråling og skyver mot gravitasjonskraften, og bidrar da til en god balanse mellom disse to kreftene. Stjerner med betydelig større masse enn vår sol har temperaturen og trykket til å fusjonere tyngre stoffer, helt til de kommer til jern. Når det kommer til jern, vil ikke lenger fusjonen skape energi, eller altså frigjøre energi, men det vil kreve energi. Etter hvert vil kjernen nå en kritisk mengde med jern. Den vil da fylles opp med stoffet, noe som fører til ubalanse mellom gravitasjonskraften og strålingen som presser imot. Da er man på punkt 5. Kjernen vil da kollapse i seg selv, og stjernen vil implodere og dø i en supernova-eksplosjon. Hvis massen er stor nok, kan vi få en hypernova-eksplosjon. Dette skaper alle de tyngre stoffene vi har i universet i dag. Denne eksplosjonen skaper en neutronstjerne, eller hvis massen til stjernen er stor nok, et sort hull. Sorte hull dør via en prosess som heter Hawking-stråling. Det som skjer er at det tomrommet vi finner i verdensrommet, ikke er helt tomt. Det består av, som man kan se på bildet, virtuelle partikler. Disse partiklene stjeler litt energi fra vakuumet før de kolliderer med hverandre og forsvinner igjen. Noen ganger kan en av disse partiklene komme innenfor horisonten til det sorte hullet, sånn som man ser på Hawking Particle. Og det vil gjøre da, er at det virker som det sorte hullet lyser, og da mister det sorte hullet litt av massen sin. Ettersom det sorte hullet blir mindre, vil denne prosessen skje raskere. Ved massen til en asteroide vil utstrålingen være ca. ved romtemperatur. Ved massen til et fjell vil utstrålingen være lik som sola vår sin. I sitt siste sekund i live vil det sorte hullet utstråle energien fra flere milliarder av atomvåpen i en ekstremt stor eksplosjon. De største sorte hullene bruker ca. 10 opp til 100 år på denne prosessen. Vi vet at det spises stjerner, planeter, gasser og andre sorte hull. Sorte hull har effekten av at tid vil oppfattes ulikt ved ulik gravitasjon. Einsteins relativitetsteorier tok for seg dette. Men disse teoriene forklarte at tid vil gå saktere der gravitasjonen er sterkere, fordi gravitasjonen kan bøye tiden. Med dette med bøye tiden menes at tid oppfattes ulikt ved ulik gravitasjon. Sorte hull kan i tillegg bøye lys, og hvis lyset er nærme nok, kan det sorte hullet sluke det. I universet er det mange milliarder av sorte hull, men allikevel finner vi bare to størrelsesgrupper. Enten er sorte hull bare noen ganger større enn sola, eller så er det flere millioner eller milliarder ganger større enn sola. Man vet ikke hvordan disse supermassive sorte hullene ble til, siden det ikke har vært nok tid for et sort hull til å bli så massivt som det vanlige kjernet av en stor stjerne. Vi vet at de supermassive sorte hullene ble skapt ca. da universet var 200 millioner år gammelt. Teoriene går ut på at disse sorte hullene ble så massive, enten ved at gigantiske skyer av gass istedenfor å danne stjerner hoppet over denne fasen og lagde et sort hull. Ifølge denne teorien så det var mulig å lage supermassive sorte hull. En annen teori er at disse supermassive sorte hullene klarer å tiltrekke seg mer materie, som er mest kraft uten masse, men med gravitasjonskraft. Det er faktisk 6 ganger mer mørk materie enn det vi kaller vanlig materie. Så de sorte hullene vil da kunne øke prosessen betraktelig. Forskere mener også at sorte hull kan være kannibaler, og at sorte hull spiser hverandre.
Under denne prosessen kan sorte hull vokse enormt. Sorte hull ble sannsynligvis så massive ved hjelp av flere av disse teoriene. Ja, dette er da kildene vi har brukt, og det gikk hovedsakelig i ulike YouTube-videoer og NASA.